pangåpning og greier, altså. Hallo? Hallo? Skulle ikke vi ha sånn pangåpning og greier? Å, jo, jeg har tatt med folk, jeg vet du. Jeg kom hit da. Oi, se på det du. Ikke ennå. Hva er dette her for noe greier da? Hæ? Er dette her for noe greier? Dette her? Ja. Hallo? Hallo? Er det en slags act eller noen kunstiske greier, eller? Å, oh, ja, det er, vi er trupp. Det er trupp, ja. Hva slags trupp? Hallo? Hallo? Hva slags trupp? Ja. Det er en sånn forsvinningstrupp. Forsvinningstrupp? Ja, vi var 200 stykker når vi startet, vi. Ja, da har jo dette vært suksess. Ja, men nå drar det seg litt mot slutten da, som du ser. Ja, det er ikke lenge til bare er dette her da. Nei. Nei. Hallo? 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 Jeg kan jo ikke si noe annet enn hallo. Jo, jeg prøver liksom å få kontakt med deg da. Med meg? Ja, med deg. Å ja. Hallo? Hallo, ja. Er det du som er forsvinningseksperten? Hæ? Er det du som er forsvinningseksperten? Ja, ja, det er meg. Men da har jeg et lite tips å komme med. Åh, forsvinn. Ja, jeg vet ikke om du har sett det i programmet, ja, men det er liksom litt derfor jeg er her. Ja, men forsvinn på ordentlig da. Åh, på ordentlig? Ja, ja, men da må jeg få trommevirvel ved hverandre. Ja, trommevirvel. For tidlig! Få en til, Vegard. Hallo!